Vi trenger alltid å lære nye ord, nye verb, nye uttrykk. Så dere, her kommer 35 verb med 'sammen', altså der verbet er sammen med ordet 'sammen'. Ja. Så det er verb som da betyr noe spesielt. Og da tenkte jeg at jeg skulle forklare hva disse verbene betyr. Og så kan dere gjerne prøve selv å skrive noen setninger under i kommentarfeltet. Så skal jeg se om dere skriver riktig. Er dere klare? Her kan det jo være lurt å skrive litt, stoppe, ikke sant? Oversette til eget språk, sånn at du får med deg hele lista. Hvis noen vil, så kan dere gjerne skrive alle sammen i kommentarfeltet her, alle verbene. Men det er i hvert fall 35 stykker. Ok. Å være sammen. Nå har jeg jo skrevet verbene her i infinitiv, ikke sant? Men du forstår at man kan jo bruke presens og preteritum og sånn også. Å være sammen betyr at man f.eks. er kjærester. Vi er sammen. Eller men også at man også sitter sammen med noen. F.eks. jeg er sammen med kollegaene mine på lunsj. Men ofte sier de kjærester. Vi er sammen. Det betyr vi er kjærester. Samle sammen. Det betyr at man må ta forskjellige ting og samle det sammen. F.eks. jeg må samle sammen alle bøkene mine og sette de i bokhylla. For nå har jeg bøker overalt. Jeg må samle de sammen. Slå sammen. Det betyr at man tar to eller flere ting til en større enhet. Veldig ofte blir dette brukt på skoler. Vi må slå sammen klassene i dag. Fordi den ene læreren er syk. Da må to klasser være én klasse. Slå sammen. Ok? Det har du kanskje hørt hvis du går på skole. Henge sammen betyr to ting. Å henge sammen betyr å være med venner. Men det er litt ungdommer ofte som sier det. Og vi henger sammen betyr at ungdommene er sammen. Og f.eks. se på film eller noe sånt. Men også at noe henger sammen betyr at man forstår at noe liksom har kontakt med noe annet. F.eks. dette jeg sier nå i denne videoen henger sammen med hvor godt du klarer å skrive norsk. Så jo flere ord du har, jo større vokabulær du har, det henger sammen med hvilket resultat du får. Så det er liksom en følge da, av noe man gjør. Ta seg sammen, det er et refleksivt verb. Det bruker vi hvis noen rett og slett må skjerpe seg. Ikke sant? Hei, nå må du ta deg sammen. Nå har du sittet der og vært negativ i en hel uke. Nå må du ta deg sammen. Nå er det nok. Så å ta seg sammen betyr at nå må man skjerpe seg, ikke holde på sånn. Ser dere det at disse verbene, selv om dere kjenner verbene, men når du putter sammen, ikke sant? I en frase, da blir det litt annerledes. Å holde sammen betyr at man står sammen, man støtter hverandre. F.eks. venner holder sammen i tykt og tynt. Eller ektefeller, ikke sant? Mann og kone holder sammen selv om det er en vanskelig periode. Å regne sammen betyr at man f.eks. plusser på hvor mye det blir totalt. Hvis jeg har noe i handlekurven min på butikken, én ting koster 10 kroner, én ting koster 19 kroner og én ting koster 5 kroner, så må jeg regne sammen. 10 pluss 19, det er 29, pluss 5, det er 34. Det er 34 kroner. Ok, jeg regner sammen. Sy sammen, det kan vi bruke helt konkret om det å sy. For eksempel, jeg skal sy sammen disse to dukene. Så det blir en lang duk fordi vi skal ha et langt bord. Men jeg kan også snakke om å sy sammen noe som ikke er noe jeg syr. Jeg kan sy sammen kurs. Det betyr at jeg tar to kurs sånn at det blir i ett kurs. Da syr jeg kursene sammen. Høres litt rart ut. Å falle sammen. Hvis man faller sammen, da blir man sånn man blir kanskje kjempelei seg for noe, veldig skuffet. Eller man bare
kapitulerer, man gir opp, jeg faller sammen. Du får noen nyhet på telefonen, ikke sant? For eksempel, bestefar er død. Noe alvorlig, så du faller sammen helt. Du vet ikke hva du skal gjøre. Bryte sammen er enda verre. Da begynner du å gråte, skrike. Ofte så setter man seg ned på gulvet. Da er det noe veldig tragisk som har skjedd. For eksempel at noen har dødd, eller det har vært en ulykke, eller noe sånt. Da man bryter sammen. Da klarer man ikke å ha kontroll på reaksjonen sin. Stimle sammen. Stimle sammen bruker vi for grupper, særlig for eksempel barn. Nå må alle barna stimle sammen her. Det betyr at de må stå tett i tett, stå sammen. Det kan vi ikke nå som det er koronatid. Men av og til så stimler vi sammen da. Tromme sammen. Ofte bruker vi det når vi snakker om å lage en fest eller et arrangement. Vi skal tromme sammen til fest i helgen. Da kommer alle sammen. Alle kommer på samme sted. Krølle sammen, det må jeg vise dere. Skal vi se, det var skrevet noe her i sted som jeg skulle må krølle sammen. Jeg krøller papiret sammen, sånn. Det var krølle sammen. Ja. Rotte seg sammen. Og rotte seg sammen betyr rett og slett å gå imot andre, altså stenge andre ute, fryse andre ute. For eksempel kollegaene rotter seg sammen mot den nye kollegaen som de ikke liker. Det er jo ikke noe fint da. Mange av barna i klassen rottet seg sammen mot Marius. Og Marius ble mobbet. Så det er et negativt verb, bare så dere skjønner det. Det er ikke noe bra å rotte seg sammen, for det betyr at noen andre blir stengt ute. Gå sammen betyr at man, enten at man går sammen, sånn fysisk, man går sammen, eller at man er flere som samarbeider eller går sammen i noe. For eksempel, vi har gått sammen i dette prosjektet. Det betyr ikke at vi har gått med beina, men at vi samarbeider. Gå sammen med er ofte brukt i politikken. At Høyre og Venstre og KrF skal gå sammen med Senterpartiet og danne regjering, for eksempel. Da går de sammen med noe annet, så man ofte spesifiserer hvem man går sammen med da. Ikke sant? Venstre, KrF og Høyre går sammen med Senterpartiet. Ja. Ok, det var mange her. Føre sammen betyr at man må få noen til å møtes. For eksempel, kanskje du har en venn som er alene, single, og så har du en venninne som er single, og så vil du gjerne føre dem sammen. Du vil at de skal treffes og bli kjent. Vi kan også bruke det på andre måter, men det var et eksempel. Blande sammen kan vi bruke på forskjellige måter. For eksempel, å nei, nå blander jeg sammen norsk og engelsk her. Eller blande sammen når man lager mat. Vi må blande melk og mel sammen. Ikke sant? Blande sammen. Legge sammen, det betyr akkurat det samme som regne sammen, at vi plusser. 10 pluss 19 pluss 5, jeg legger sammen. Det blir 34. Legge sammen, et matematisk uttrykk. Ofte sier vi også å legge sammen 2 og 2. Det betyr liksom det som er logisk da. Ja, hvis jeg legger sammen 2 og 2, så forstår jeg at det ikke var riktig budsjett, fordi her er det noe juks, her er det noe som er korrupt. Hvis jeg legger sammen 2 og 2, det betyr det som er logisk, det er uttrykk. Sette sammen betyr å kombinere noe, for eksempel med klær. Jeg skal sette sammen denne kjolen med en brun skinnjakke. Jeg tror det blir fint. Men vi kan også si å sette sammen, vi må sette oss sammen. På festen skal vi sette oss sammen. Da blir det et refleksivt verb med oss. Sette meg sammen med deg, for eksempel. Feste sammen betyr jo at noe skal, hvis jeg har to ark da, jeg må feste arkene sammen. Jeg fester de sammen med en binders her, for eksempel. Feste sammen. Det kan jo også bety å feste sammen på fest da. At man, vi fester sammen, vi danser sammen, vi fester sammen, men ja. Det betyr å sette noe sammen. Ok.
Passe sammen betyr noe som er en bra match, bra kombinasjon. For eksempel, disse skoene passer sammen med denne kjolen. Eller to mennesker. For eksempel, Maria og Thomas passer sammen. Det betyr at de ser fine ut sammen. Å koble sammen betyr å liksom ha en link til noe. Ok, hvis jeg kobler sammen grammatikk med ord og uttrykk, så blir det bra. Da har jeg en link med grammatikk og ord og uttrykk. Hvis jeg kobler sammen statistikk og økonomi, så kan jeg lære mye, for eksempel. Støte sammen betyr at, ofte snakker vi om det når man krasjer. To biler støtte sammen på morgenen i dag, det var glatt på veien. Eller også at noen mennesker krasjer med hverandre. For eksempel, vi støtte sammen, vi krasjet inn i hverandre i gangen på jobben. Presse sammen, det betyr for eksempel at, før korona da, vi må presse sammen mange mennesker inn i dette rommet, fordi vi har bare ett møterom. Vi må presse oss sammen, presse sammen. Da står vi veldig tett. Det er det kanskje slutt på. Smelte sammen, da snakker vi ofte om, for eksempel innenfor, når man jobber med metall og sånn, kanskje noen av dere gjør det. Man kan jo smelte gull og sølv sammen, så det blir en blanding av gull og sølv. Man kan smelte to metaller sammen, ikke sant? For eksempel jern og aluminium. Man tar det på veldig høy varme, og så smelter det sammen, ikke sant? Da blir det ett metall eller en kombinasjon da. Snakke sammen, det kjenner dere. Det betyr jo å ha en samtale. Og på norskprøven, når man sier at man skal snakke sammen, da betyr det at man må ha dialog, ikke at en snakker og den andre er stille. Man snakker sammen. Å bo sammen, det betyr at man bor under samme tak, altså i samme leilighet eller samme hus. For eksempel, mann og kona bor sammen, eller det er noen venner som bor sammen. Ja. Leve sammen betyr at man også er i samme hus, og man, det er egentlig det samme som å bo sammen, men at man deler livet sammen da. Lide sammen, og lide betyr veldig smerte, veldig mye sorg. Så for eksempel hvis noen har mistet et familiemedlem, så lider de sammen. De har det veldig vanskelig sammen. Ligge sammen, det bruker vi på norsk, det er det kanskje dere har hørt det. Å ligge sammen betyr å ha sex. Så hvis noen sier at det, for eksempel i Norge er det ikke lov å ligge sammen før man har fylt 16 år. Seksuell lavalder i Norge er 16 år. Man kan ikke ligge sammen, altså man kan ikke ha sex før man er 16 år. Ja. Og så var det den siste her da. Høre sammen, det betyr ikke høre, men det betyr at noe passer sammen. For eksempel, denne koppen hører sammen med denne tallerkenen. Det er samme sett. Eller disse øredobbene, ser dere mine Afrika-øredobber som jeg er så glad i? Disse øredobbene hører sammen med dette kjedet. Det er et sett. De hører sammen. Rulle sammen bruker vi ofte når vi lager mat. For eksempel dere som lager sånn wara-einab. Eller sånn dolma, dere vet hva jeg mener, det er sånn rullede vinblader, det er med ris eller ris og kjøtt inni, og dere ruller. Så rulle, da vi ruller sånn med, enten med hendene, eller vi kan rulle også med en kjevle. Vi ruller noe sammen. Vi kan også kanskje rulle et teppe sammen, for eksempel. Det blir en rull da. Lime sammen, da tar vi lim og limer sammen noe. Det kan være for eksempel papir. Man bruker lim, og så limer man sammen, og limer sammen, så sitter det sammen. Trekke seg sammen, det er for eksempel at noe, for eksempel musklene da. Når vi trener, så musklene trekker seg sammen, og så slapper vi av, så slapper også musklene av. Og når vi løfter vekter, så musklen trekker seg sammen, den spenner seg. Å dra sammen betyr at man reiser sammen, man kommer samtidig. Ikke sant? Skal vi dra sammen til møte? Skal vi dra sammen til jobb? Ja?
Yes, det var 35. 35 verb med sammen. Jeg klarte det på 15 minutter, ikke verst. Dere får se videoen igjen hvis dere vil, og så lærer dere disse verbene. Så har dere 35 verb inni vokabulæret deres, og det er supert. Takk for at du så på videoen, og husk å klikke abonner under i videoen min, sånn at du får beskjed når jeg lager nye videoer. Takk for meg nå, og vi ses. Ha det godt!